Hei og velkommen til en ny video fra Din mentale helse. Jeg heter Siv, og jeg er utdannet psykiatrisk sykepleier med mange års erfaring blant annet fra mental helse, men også andre instanser innenfor helsevesenet. I dag så har jeg tenkt å slå et slag for det med rutiner. Og nå er i hvert fall sommerferien for de aller fleste på hell, og skolen er i ferd med å begynne igjen, for i hvert fall de som er både småbarns- og ungdomsforeldre. Og det betyr da at den normale hverdagen er i gang for fullt. Og jeg tenker det at uansett om du er yrkesaktiv eller yrkesinaktiv, så tenker jeg at rutiner er noe som er viktig for oss uansett. Og jeg tror det med struktur er også veldig viktig for din mentale helse, fordi til mindre du har da å tenke på, i hvert fall hvis du har mentale psykiske helseutfordringer, til mindre du har å tenke på utover din egen helsetilstand, jo bedre vil jeg si at livskvaliteten din absolutt vil bli. Jeg sier ikke det at du skal lage deg en ukeplan eller et tidsskjema eller sånne ting, fordi at det også kan bli alt for utfordrende, og det kan også bli veldig masete og tenke det at nå må jeg sitte der søndag kveld, og nå må jeg tenke ut hva jeg skal planlegge og hvordan jeg skal utføre denne uka mi. Men i hvert fall om du eventuelt bruker telefonen din, eller om du har en av de gamle syvende sans, eller så enkelt at du har en kalender på veggen, så i hvert fall noter ned da viktige merkedager i uka som er viktig å tenke på og planlegge ut ifra det. Men det jeg tenkte å egentlig snakke mest om nå, det er da rutiner som er utenom det, og da tenker jeg liksom for utenom det å være i jobb, fordi man vet jo det at man bruker da 8 timer av dagen, pluss minus, på å være i jobb. Og noen har kanskje lang reisevei, noen må kanskje bruke et kollektivtilbud. Andre kjører bil, det er jo litt forskjellig, men uavhengig så bruker du også en del tid på å komme deg til og fra jobb. Og jeg tenker da at for eksempel hvis du bruker kollektivtilbudet da, så har du en gyllen anledning til å ta med deg et par earplugs, og da sette av den tiden det tar fra deg å sette deg på bussen eller toget til jobb, og lytte til for eksempel en meditasjonssnutt. Det også kan være en veldig bra start på dagen, fordi at det senker da stressnivået i nervesystemet ditt. Eller selvfølgelig, du velger selv hva du føler for. Mange også lytter jo til da en audiobok. Jeg synes det er ganske en fin tidsfordriv å lytte til audiobøker, og det ligger også mange audiobøker tilgjengelig gratis på YouTube. Så du behøver ikke ha noe abonnement, eller trenger å laste ned ting og tang. Det ligger der helt fritt tilgjengelig. Det er bare å søke på, hvis du for eksempel søker på audiobook, så får du mange forslag.
fra forskjellige forfattere. Jeg er mest fan av krim, så jeg har lyttet til en god del av de gamle klassikerne fra Agatha Christie, som jeg har funnet ut bøkene er mange ganger ganske annerledes enn det vi har fått presentert på film, blant annet. Eller de seriene som gikk på NRK for, holdt på å si, snart 100 år siden, føles nesten sånn. Men jeg vil i hvert fall fremme det at når du har gyllen mulighet, det er også fint mulig å sette, i dag så er det så mye high-tech i biler, så det går også an å sette på en meditasjon mens du kjører bil. Selvfølgelig at du kan jo ikke lukke øynene og slike ting, men det går faktisk an å lytte til meditasjonen selv om du kjører bil, og kanskje det også bidrar til å senke stressnivået i kroppen din. Men jeg starter i hvert fall, som jeg sikkert har sagt tidligere også, jeg starter alltid dagen min med meditasjonsrunde. Det gjør jeg fordi jeg føler at jeg vil ha en god start på dagen. Og mange ganger så kan man, selv om man har hatt en god natts søvn, så kan man føle seg ofte ikke uthvilt. Og da har jeg veldig behov for å rense tanker og nullstille hele kroppen for da å starte en ny dag. Så når du da er ferdig med jobb, og du føler deg kanskje litt sliten, og du har egentlig bare lyst til å legge deg på sofaen og ikke gjøre noe som helst. Det er da du absolutt bør gjøre noe annet enn å legge deg på sofaen. Jeg sier ikke det at du skal ut og hoppe, holdt på å si strikke og ta deg en joggetur eller sånt noe, men jeg tenker at det går an å ta rolige fysiske aktiviteter som også igjen er med på å styrke nervesystemet ditt på en positiv måte. Og som jeg snakket om tidligere, så er det mange enkle yogafilmer på YouTube som ligger lett tilgjengelig. Og jeg er medlem av en gruppe på Facebook, fordi vi følger samme yogainstruktør. Men han ene mannen, han er i hvert fall i begynnelsen av 60-årene, og han er en ganske robust kar. Sånn klassisk, som kanskje ikke har drevet med så fryktelig mye fysisk aktivitet, og er generelt ganske stiv, og som sagt, han har da litt alderstillegg. Men han har funnet ut det at enkle yogaøvelser, da sittende i stol, har hjulpet han veldig, og spesielt med bevegelighet, og også klart å fjerne en del av pondustillegget, som absolutt ikke er bra for spesielt eldre menn. Og jeg har fulgt utviklingen hans nå en god stund, og jeg må si at jeg bøyer meg absolutt i støvet for den utviklingen som han har. Altså han gikk fra å ikke kunne bøye seg omtrent. Han kunne bøye seg og nådde kanskje med hendene til over knærne, og nå klarer han å bøye seg i hvert fall godt ned på leggene. Og det er absolutt en bravur og en fantastisk utvikling. Og de aller fleste av disse videoene, i hvert fall til hun som jeg har fulgt nå i ganske lang tid,
Hun har mange videosnutter som er maks 10 minutter. Og 10 minutter av din tid er ikke akkurat fryktelig mye. Så jeg vil si det at 10 minutter, det rekker du før du skal i gang med å skrelle poteter og kokkelere middag, eller ja, hva det enn dere planlegger at du skal gjøre. Så jeg vil si det at å legge sunne, gode rutiner for deg selv, det er absolutt vel verdt for din mentale helse. Min hverdag består da i, som sagt, først at jeg starter dagen med meditasjon, som ikke tar meg mer enn maks 5 minutter. Da har jeg nullstilt mitt nervesystem og nullstilt min hjerne til å da klare å utføre dagen min med alle de utfordringene som dukker opp i løpet av en dag. Så trener jeg yoga, og jeg trener jo da litt lenger enn 10 minutter. Noen ganger så bruker jeg en time. Andre ganger så tar jeg bare en halvtime. Det kommer litt an på humøret mitt, for å si det sånn. Det viktigste i hvert fall av alt, det er at jeg alltid står opp til samme tid hver eneste dag, uavhengig av om det er mandag eller om det er søndag. Og det tenker jeg er i hvert fall noe som er alfa og omega, i hvert fall hvis du er ikke i arbeid. At du starter dagen til samme tid hver dag, og da helst før 8:30 på formiddagen. Fordi hvis du da ligger og sover til langt på ettermiddagen, så går du for det første ikke bare glipp av ganske mye av dagen, men problemet er jo det at du kommer helt ut å kjøre i forhold til søvnmønsteret ditt. Og da kommer det en fryktelig ond spiral, og det kan bli enda vanskeligere da å komme tilbake til arbeidslivet dersom du har snudd døgnet. Så jeg står opp til samme tid hver dag, sånn mellom 8:15 og 8:30. Fra neste uke så blir det jo tidligere, fordi datteren min skal på skolen. Men jeg synes i hvert fall at da får jeg mest mulig ut av dagen. Så er det da å sette av selvfølgelig tid til huslige sysler, og da er det også bra å ha en rutine for kanskje sette av en fast dag i uken som du vasker huset ditt, for eksempel. Det er også ganske viktig å holde det rent rundt deg, selv om du da tenker, nei, jeg har jo ikke noe annet å gjøre, så jeg kan utsette dagen etterpå. Men så blir det da en vane til at du utsetter det til neste dag igjen, og neste dag der igjen, og neste dag der igjen. Og til slutt så har det kanskje gått 2 uker uten at du har vasket huset ditt. Så i hvert fall sette av en fast dag i uka som du da rengjør huset ditt. Før i gamle dager, når jeg var som oftest yrkesaktiv, så hadde vi som oftest hver torsdag. Da slipper du å bruke hele fredag kveld eller lørdag formiddag på å vaske. Kan du nyte helgen med god samvittighet. Så er det jo da det som jeg snakket om med rutiner i forhold til det med mat. Og jeg er også tilhenger av det med å planlegge uka fra dag til dag, hva du skal ha spesielt til middag. Fordi at
det er den dagen i uka hvor, eller den tiden på dagen hvor de aller fleste i familien er samlet til det ene måltidet. Og det er også en gyllen mulighet til å da snakke sammen som familie. Og slippe da å bruke masse tid og krefter på da å lure på hva du skal ha til middag hver dag. Da synes jeg det er heller bedre å planlegge og lage en plan for hva du skal ha til middag hver dag. Også så bidrar det til at du slipper å drive og småhandle hele tiden. Fordi at når du vet det hva du har i fryseren, så planlegger du, så har du allerede planlagt, og da har du kjøpt inn på forhånd det du har behov for i løpet av uka. Så det har også en økonomisk gevinst, spesielt for de som da lever på minimumsinntekt. Da tenker jeg på de som er arbeidsledige, og du som da lever på trygd. Og i hvert fall i en hektisk hverdag, som det som oftest er i familielivet, hvor alle skal ditt og datt, og kanskje på noen fritidsaktiviteter etter hvert. Vet jo ikke hvordan ting blir nå på grunn av den fortsatt koronasituasjonen. Men da tenker jeg i hvert fall at det er ekstremt viktig å planlegge. Å legge en plan. Hva skal du ha til middag? Og så selvfølgelig så er det jo viktig da å kose seg. Og kos er vel kanskje ikke helt planlagt. Men jeg vil vel si det at i hvert fall du planlegger å ha det litt hyggelig, kanskje litt koselig middag med familien på lørdager, og prøve å finne på noe sammen med familien på søndag. Det mener jeg i hvert fall er ganske viktig. Selvfølgelig, det kan jo være utfordrende det hvis du er enslig, og du ikke har noen nær familie boende sammen med deg. Men da tenker jeg som så at da kan du jo enten forsøke å avtale med noen venner at om dere kanskje kan gå en tur eller slikt på søndagene. Eller så finnes det jo, da er det faktisk ikke så ille å finne på ting på egen hånd heller. Altså, i mange perioder så har jeg tilbrakt ganske mange timer alene. Og det er utrolig hvor mye effektivt og hvor mye, jeg holdt på å si gøy, men ja, gøy man kan finne på egen hånd. Og da er det i hvert fall ikke avhengig av å spørre noen om det passer, fordi at da passer det for deg. Og da kan du finne på ting akkurat på det tidspunktet som passer for deg. Så jeg vil si, å være enslig betyr ikke nødvendigvis at du er ensom. Men det kan jeg ta i en annen videosnutt. Jeg tenker i hvert fall det å legge en plan for dagen, ha en struktur på hverdagen din, selv om du ikke er i jobbsituasjon, det er ganske viktig. Fordi at det skal ganske lite til før du faller helt utenfor det normale livet. Ok, da vil jeg bare takke for at du så på denne videoen min, og så høres vi igjen ved en annen anledning ganske snart. Takk.